Børge Sonflå, kåret til årets unge spiller da, i avstand til Blink i 2017. Kom de overraskende på? Ja, hadde ikke forventet å få henne på forhånd, nei, men det nære å få henne. Ja. Det var en sesong som du synes du klarte deg fint, eller? Ja, jeg synes det gikk veldig bra, egentlig. Fikk mye spilletid som jeg hoppet på, og gjorde det greit når jeg var ute på. Sånn. Spilt både her og der? Ja, det har vært mange posisjoner i løpet av sesongen. Ja. En skåring eller to, var det ikke det? Jo, tre, jeg tror jeg var tre, ja. Så da er det å følge opp det her da, på et nytt nivå, andre versjon. Børge, hvordan ser du for deg oppkjøringen? Nei, det blir nok en tøff oppkjøring med mye hard trening. Men det er vel det som måte for at vi skal hevde oss når vi begynner på. Du er toppmotivert? Ja, jeg er motivert.